Ja, det er nydelig. Malin, snakk om å sette fyr på fredagskvelden. Ja, jeg ble litt blank I øynene nå. Ja, det lov. Det veldig lov. Det ikke hver kveld Martin kommer hoppen opp på live TV og gir klemmer. Så han var nok veldig fornøyd. Vi trenger et forklare her. Ja, men Martin, fortell hvorfor hoppet du opp her. Trenger jeg forklare det? Ja, men altså, det bare så vi får satt ord på det da. Vet du hva? Det så rått å se deg på scenen. Fordi du leverer hver gang. Du har så mye energi. Du flørter med publikum, du flørter med bandene. Du bare eier det. Og det helt rått. Ja, altså. Det heter jo The Voice, dette programmet. Og handler om å finne fram til en perle av stemmer I Norge. Men en sentral faktor I det som har med stemmen å gjøre attitude, og det din sterkeste side, vil jeg si, absolutt. Det veldig bra på, det å skjønne intensjonen med en låt, og så gå rett inn I det. Ja. Det skikkelig, det fantastisk å både se deg på scenen og høre deg synge. Det en sånn her råskap, og du bare helt inne I det du gjør. Så det var utrolig bra å se deg. Virkelig. Tusen takk. Du fortjener. Noen andre enn deg også. Du fortjener så innmari mye å være her, og jeg håper de hjemme skjønner det og stemmer på deg. Fordi at... Og nå som Ingeborg gikk ut sist fredag, så bør vi kanskje de I Østfold... Hva skal vi si, Malin? Jeg håper jeg har noen serpinger I ryggen, da. Ja, jeg håper.